Det er gode tider I den digitale verden. Jeg har bare vært med I noen få år, for jeg en omskulert lakseselger, men det har begynt å bli buffet på frokostmøtene. Det et godt tegn på at den I riktig bransje. Jeg skal, som du ser av programmet, ønske velkommen, og jeg tenkte kanskje at jeg har spesielt tungt for deg, siden jeg skal bruke et kvarter på ønske velkommen. Men jeg tenkte jeg skulle bare gi et lite perspektiv på den bransjen vi I, og så skal vi dykke mer ned I det tunge, faglige, gode etter hvert. Jeg heter Arne Hjeltnes, jeg disponent for Kiruna I Norge, Sverige, Danmark og Finland. Og det kjenner sikkert litt til oss, jeg skal ikke bruke lang tid til det, men vi nå litt over 300 mennesker som jobber med gode digitale løsninger. Perspektivet mitt I dag litt... på den revolusjonen som har skjedd. Nå jo mange her litt yngre enn meg, men de fleste av oss har jo opplevd den revolusjonen som har skjedd innan kommunikasjon, og det jo det vi skal snakke om I dag. Det jo frivillig å være med på den revolusjonen. Som det står her, no one is making you do anything you don't want. I'm just saying we're all headed for Dodge City, and we think you should come along. For den revolusjonen som har skjedd I alle fall fra den tida da informasjon var en begrenset råvare som noen få hadde, Vi måtte jo tilpasse oss de som hadde informasjon til den væra vi har kommet til nå, der alt dette snudd på hovedet. Og bare for å gi... jeg har ikke gjort mye forskning I mitt liv, men jeg har en gang lest alle programblad fra 1959 til 1982. Og hvis jeg ser på den utviklingen som har skjedd spesielt innan mitt gamle medium, fjernsynsbransjen, så det en enorm utvikling, men fremleis det jo sånn at fredagskveldene fortsatt en stor TV-kveld, der folk samler seg I heimen, og et forskjellige typer taco, og koser seg der. Men hvis du skal bare nå få en kort besøk tilbake til en fredagskveld midt på 70-tallet, og da gjelder det å klare å tenke seg hvordan det var. Det var ikke internett, det var ikke VHS, det var ikke video, det kunne ta opp noe. Det var, altså hvis ikke du møtte opp til de klokkeslettene som sto, så var det som kom av interessante ting borte for alltid. Og det jo et ganske skremmende perspektiv. Dette en fredagskveld, en stor fredagskveld, som sikkert skapte enormt god stemning I tusenvis av norske heimer. Den begynte stille og rolig med litt koreansk dans. Så kom Dagsrevyen, og Dagsrevyen var filmet med film og framkalt. Og det var levende bilder fra ute I været, og det var jo en sensasjon. Og folk satt helt ytst på sofaen, og fulgte med stor glød, for det at ingen hadde sett levende bilder fra ute I været siden dagen før. De hadde ikke fått det på mobil eller PC. De visste rett og slett ikke hva som hadde skjedd ute I verden. Det var kjempestemning, og kyllingen går I ovnen, og far får en tynn ein, og det altså skikkelig fredagskveld. Og så begynner da underholdningskvelden med Elita Gren den gang og nå, reportasje for Galterud I Sør-Odal, I 35 minutter. Jeg var faktisk på Galterud her I forrige vekka, og det bra. Godt gjort å fylle 35 minutter der. Men de hadde også en serie som heter Dagbok fra Moi, og det var en serie I fem deler om et tettsted I Rogaland. Og hvis noen har vært på Moi, så vil de sikkert være enige at med fem program så har de fått dekket en god del. Men så kommer det som var magneten, det som virkelig alle gleder seg til, så kommer detektimen med Sam & Claude som rimer hest på Fifth Avenue, og folk jo helt ville I heimene sine. Og du kan ikke være der 21.05, for da du venneløs I en veke. Det da det skjer, Og det det som legger grunnlaget for hele ditt sosiale samkvem I en veke til neste detektime. Og så jo stemningen selvsagt veldig god, og så kommer det 21.55 på fredagskvelden, den tiden Skavlan driver på, så det prisen for det japanske underet om kvikksølvforurensning I Japan. Da daler nok stemningen litt. Og så kommer kveldsnytt, og det jo egentlig bare kortversjonen av Dagsrevyen, for det jo ikke skjedd noe ute I verden som blir rukket og framkalt, og filmet og framkalt siden 8:30. Men så da på den tiden når Thomas og Harald driver på, så det altså moderne matematikk for lærere I ungdomsskolen, og spesielt interesserte på en fredagskveld, og det ikke den første fredagskvelden, det program 15, med matematiske modeller, og da sitter hele Norge der I sofaen sin og får moderne matematikk. Men det jo noe fantastisk charmerende med det, men, og kanskje lærte vi mer også, jeg vet ikke, men det dessverre ikke slik lenger. Og det illustrerer den enorme farten som har vært I den revolusjonen som I kommunikasjon. Og det forandrer jo også selvsagt mediene våre. I gamle dager så gikk jo jeg på jernbanestasjonen på Voss og betalte gode penger for en avis med det som, der stod det stort sett ting som hadde skjedd I går. Det nyeste var ting som hadde skjedd I går.
nu får jag ju allt detta in hela tiden och det är kanske vanskligare då att få gott betalt för ting som skedde igår. Det blir en intressant förretningsmodell och då måste jag ju differentiera sig. Nu är det ju, exakt, nu är det ju detektiver hela tiden. Det är på en van detta en vanlig onsdag på TV Norge, det är ju CSI hela dygnet. Det är CSI för kvar enaste småby i USA snart. Det är ju skicklig spin-offs med CSI Tallahassee och CSI Oklahoma och NCSI och allt möjligt CSI. Och folk vill inte gå helt i fistel och möta upp till fasta klockeslett för den folk har detektiv. Men detta påverkar då bland annat medierna våra. Alltså världens gång är ju det är ju hela världen vi snackar om. De mente ju att den dagen i mitten här att det viktigaste som skedde var att Skavlan fick orden på hornhinnene sine. Av allt som skedde i hela världen, men det var något som de hade som ingen andra hade. Eller Dagbladet som i fjol sommar kunde melde att kungen och dronningen hade brukt falsk pass i 1969. Och jag fant denna nyheten på bergenstidene.no. Och det menar jag är det är ett sjeldent exempel på en nyhet tillpassad vår tid. Den har allt. Och den är bra nog spissad till att den fångar intressen i en ellers oöversiktlig världen av intryck och information som strömmar över oss hela tiden. Här är det action, det är flykt, det är drama, det är sex, det är vilde farliga dyr, det är svenskar och det är fullkörning i en nyhet. Det är en helt fantastisk sak. Och detta tror jag då självsagt illustrerar lite om hur tufft det är att nå igenom och hur viktigt det är att differentiera sig. Och så är det ju ett annat spörsmål, ett annat öppet spörsmål är om de som sitter på pengarna, de som sitter på beslutningarna egentligen har skönt det. Nu är det fruktligt många här som har skönt det, men hur är det med de som styr budgeten, har verkligen de skönt den revolution som har skett? Och det med mina och säkert det mina och är ju att det har snudd sig totalt så att det är brukaren som sitter med makten och det är brukaren som måste tillpassa sig. Och då måste en klara att kommunicera så att brukaren upplever att detta är förnuftigt. Och då vill det ju vara så att om du har ett produkt eller om du har ett land som har en land önskad eller oönskad effekt så vill folk finna det ut och folk vill fortälla det till andra och det hjälper inte att skjula sig längre bak glossy reklamkampanjer. Eller om en för exempel är ute och fortäller att den är bäst eller billigst så vill också folk finna ut det. Och folk fant inte alltid ut det för. Och det finns enkelte branscher som har flyttat in i det digitala mycket mer än andra. Reiselivsbranschen är ju i princip digital. Musikbranschen har fått totalt ändra rammevillkor. Och det är klart att detta går väldigt fort. Och det kan ske med branscher som på 1, 2, 3. Och så finns det ju land i världen som har ordentliga problem. Vi har ju ordentliga problem i Norge, men i andra land så har de ju ordentliga problem och då kan ju nettop den digitala dialogen vara med och förändra hela samhället. Och det har vi också sett goda exempel på. Och posten, hvis posten har ett starkt emotionellt förhåll till det att folk sänder parfymerade brev till varandra, så är det kanske en bindning man måste kvitta sig med, för det är nog där vill nog gå ner lite. Men det finns ju andra förretningsidéer i den digitala världen som kan vara lika spännande, enten det digipost eller de kan ju fortsatt äga det att folk sänder packar till varandra och det kan man ju för så vitt inte sluta med. Jag ska ge dig ett döme på hur dessa principer som jag syns är viktiga kan användas i en, på en och samma kunde och en av de områdena där en kanske har de största gevinsterna, i alla fall där man har sett ganska stor innovation, det är på det offentliga. Det offentliga har ju ofta ett totalt informationsbehov, de ska informera alla och de måste vara etterrättliga och de har i tillägg stora processer som det vill vara enorma gevinster i att digitalisera. Och vi sen då brukar de samma principen om att den måste vara transparent, den måste vara effektiv, den måste skapa en eller annan upplevelse eller en få till en dialog, så ska jag ge dig fyra dömer på det från Stockholm kommun som är vår största kunde i Sverige. I Stockholm så är det så att det är fritt skolevalg, fritt valg av SFO och fritt valg av äldreomsorg. Och då istället för att folk ska springa runt och leta sig fram till att finna vad skola de ska välja i sitt område till sina ungar, så har de digitaliserat hela denna processen. Och det är egentligen en slags nettbutik för skolevalg där du går igenom en lista över de skolorna som finns och så lägger du det in i en handlekorg som heter Min lista. Och så vill denna lösningen rätt och slett sammanligna de skolorna som du har plockat ut som kan vara aktuella på en del parametrar som är viktiga för folk som ska välja skola. Och det är ju en process som ellers vill ha tagit lång tid att springa runt på enten olika skolor och hämta information eller gå på skolekontor eller såna grejer. Och här ser du då för exempel då denna
jamførtjenesten som de har på skoleverket, der de da kan gå inn og se hvor mange lærere det og hva slags fag de bruker og sånne ting. Og det jo en veldig enkel og effektiv måte å digitalisere en prosess som ellers ville ta tid, som gir en veldig positiv oppleving for innbyggerne når de skal velge skole, og så kan du selvsagt få se hvordan det ser ut geografisk, for det kan jo også spille inn når en skal velge skole. Så det en veldig enkel løsning som da sparer veldig mye tid, og jeg vet ikke om det noen svensker her. Svensker jo ikke så heldig stilte som oss. Noen påstår de gjerrige, men det klart, de har ikke oljepenger, og de gjør jo ikke dette fordi at de synes det bare fordi at de synes det moro. De gjør det for å spare penger. Når det gjelder å være effektiv, så det en løsning her som alle ingeniører elsker. Og det den, igjen, dette påstår folk av svensker, borra i bakken etter varme fordi at de gjerrige, eller fordi at de smarte. Det kan jo tolke selv. Men det å søke om å få lov å borre i bakker og rundt omkring, det jo ellers en tung prosess der du må gå på sånn teknisk kontor og bla i gamle svære kart, og så må du få vite hvor alle ledninger og rør går. Mens her skriver du bare rett og slett inn adressen din, så kommer det opp en digitalisert versjon av nabolaget ditt. Den røde firkanten er der du bor. Du ser naboen i 132, han har borret etter fjernvarme. Og så er det jo bare å begynne å plassere borrehålet. Og så vil du få beskjed av denne løsningen hvis det borreholdet kommer i konflikt med et eller annet lurt som ligger i nabolaget ditt. Det en utrolig komplisert prosess som egentlig ligger før en får digitalisert dette. Og det genialt, og så kan du til og med få vite hvor, hva slags vinkel du skal ha og sånne ting, og så er det bare begynner å bore du gamle børre. For du kan bare trykke her nede, så står det ansøk om tilstand for denne plasseringen, og så ser kommunen, så sier de, kjør på. De har også lagt ut akkurat nå på mobil på en mobilsite biblioteket sitt, sånn at de kan gå inn der og se hva bøker som har kommet, og reservere bøker og holde på. Så det også en måte å gjøre livet lettere for innbyggerne i Stockholm. En annen prosess som i det kommunale, og kanskje også i store prosjekt i det private, innebærer ofte stort informasjonsbehov, det jo når man skal bygge ut nye bydeler eller store utbygninger av boligområder og sånne ting. Og da var det i hvert fall i gamle dager sånn at da måtte du gå på tinghuset på Voss, og så måtte du se på sånne fyrstikkmodeller, eller du måtte lese kompliserte arkitekttegninger. Men det klart, i vår digitale verden så kan man jo ta i bruk alt som finnes av gode teknologiske løsninger for å kunne presentere en helt ny bydel. Og her er det jo ingen grenser for hva nivå folk kan dykke ned i for å finne ut hvordan blir det rekreasjon der, hvordan blir det bo der, hvordan blir det jobbe der, hva slags ting skal komme i denne nye svære bydelen. Og dette er jo et reelt prosjekt som de driver og jobber med akkurat nå, så dette ligger jo live ute. Se den vesle seilbåten som segler innover der i 17 knop med fulle seil. Men altså, vi kan jo bruke, dette handler om å skape en oppleving på nettet, der det viktig å skape en oppleving. Og så svarer han på andre viktige prinsipper i den digitale kommunikasjonen, som for eksempel dialog, ved å invitere innbyggerne i Stockholm inn til å mene noe om budsjettet. I stedet for å ha folkemøter der det kommer noen, så kan her alle, og spesielt kanskje kommende generasjoner, laste opp sine spørsmål som de har til politikerne. Jag tycker att jag cyklar säkert allra minsta. Oende situationen är katastrof. Det är en form för en. Jag tycker Stockholm är en av de finaste städerna i Europa, men boende situationen är katastrofal. När tänker ni ta tag i det? Ja, Stockholm har vuxit. Så svarar politikerna. Många flyttar. Det finns det här ingen gränser på hur många som kan delta och hur många som kan vara med i den dialogen. Og det er klart, det å få til dette gjør jo at en må fri seg for gamle dager. Jeg har jo da vokst opp i den gamle reklamebransjen, der egentlig prinsippet var at en skulle, for å få tak i folk og få til en dialog, så måtte du avbryte folk når de egentlig var interessert i noe annet. Og det er klart at det skaper kanskje ikke grunnlaget for en god dialog, hvis en hele tiden, hvis det å komme med kommunikasjon, er å avbryte folk som synes det gjør noe interessant. Og det er det dette seminaret skal handle om, både den digitale fremtiden vi har, men også det å klare å skape god dialog gjennom å blogge, gjennom å være der og skape god kommunikasjon basert på at folk skal være interessert i det en driver med og nå fram i den enorme mengden av informasjon som er der ved å være interessant
och klok och spännande. Inte bara avbryta folk som ellers driver med något intressant. Så det var egentligen det jag menade med att önska välkommen. Och så kommer jag dig som egentligen har grejer på det. Och den första av dig är min kära kollega Jeff från Kiruna som ska ta dig med vidare in. Och som sagt, jag var ganska imponerad över denna buffén. Jag tror det kommer att ske spännande ting i den digitala branschen framöver. Tusen tack för mig.